It's a very interesting industry. Ships are super complex systems. Å kjøre ut fra en skole og er utlært til å tegne en båt, det er noe du lærer blant kollegaer. Og sånn er det også i barn. For å få til et godt team, så må du prøve å få i lag de rette folka som får til faktisk å bygge disse båtene. Det er tøft arbeid, men jeg føler det veldig sånn takknemlig arbeid. Det er veldig gøy å få være med på hele prosessen. Du blir utfordret til å tenke selv. Det er masse, masse dyktige folk, og dedikasjonen de har, og interessen for det de holder på med, og helt enormt som de er med på å skape et veldig godt arbeidsmiljø. Det er mange muligheter i valg. Det jeg synes er vanskelig er nesten å finne ut hva alle mulighetene er, for så å bestemme meg for hvor jeg vil gå. I feel quite a lot of pride when I see the outcome of the products we deliver, because you see that your efforts, they materialize.